President. Jeg har følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Troms fylkeskommune søkte 18. juli 2011 om adgang til å tilby kontinueringseksamen i august som en prøveordning for visse fag. Dagens ordning, der elevene må vente til november-desember, skaper mye stress for elever som dermed påføres ekstra arbeidsbelastning i høsthalvåret, og mange elever som mangler sluttkompetanse vil måtte utsette studiene sine. Når vil søknaden fra Troms fylkeskommune være ferdigbehandlet i departementet, og vil statsråden tillate det forsøket det søkes om? Statsråd Kristin Halvorsen. President, spørsmålet fra representant Aspaker gjelder en søknad som til vurdering i departementet, og jeg regner ikke med at representanten forventer at vi behandler den søknaden ferdig her og nå, men jeg kan si noe om hvilke avveininger vi gjør i saken. Jeg tar sikte på å få besvart søknaden i løpet av april. Og jeg har ikke et svar å forskuttere, men vi utreder nå blant annet hvilke økonomiske og administrative konsekvenser søknaden fra Troms innebærer. Og i det følgende så vil jeg si noen ting om hva som vurderes. Troms fylkeskommune har søkt om å få avholde sentralt gitte eksamener i 4 fag for elever som stryker til eksamen. Troms søker å kunne tilby disse eksamenene i slutten av juni, ikke i august, slik det formulert i spørsmålet. Eksamensoppgaver i sentralt gitte eksamener utarbeides av Utdanningsdirektoratet. Sentralt gitte eksamener gjennomføres i dag 2 ganger per år, mai-juni og november-desember. Eleven som får karakteren 1 har rett til ny eksamen ved første etterfølgende eksamen. Dersom søknaden innvilges, må direktoratet utarbeide flere sett med eksamensoppgaver. Det må også settes av ressurser til sensur og klagebehandling i en periode som det normalt avvikles ferie i. Det vil innebære økte kostnader for staten. Elever i skolen har norsk og matematikk gjennom hele opplæringsløpet. Når elevene får sensur i midten av juni med stryk, det ikke gitt at de skal kunne tilegne seg den manglende kunnskapen i løpet av et par uker. Jeg mener at tiltak som skal redusere frafall i utgangspunkt må starte tidligere i utdanningsløpet, og ikke når elevene egentlig ferdig. Det må vurderes nøye om det å tilby en ny eksamen rett etter sensur for de elevene som har strøket, et godt virkemiddel for å redusere frafall. Jeg mener det gode argumenter for og imot en slik kontinueringseksamen. På den ene siden det uheldig om elevene forholder seg til eksamen som noe de kan gjennomføre etter 1 eller 2 ukers intensivkurs, og det viktig å støtte opp om at det å gå på videregående skole en kontinuerlig læringsprosess gjennom 3 år. Jeg ser samtidig at en innvilgelse av søknaden om en prøveordning i Troms fylkeskommune vil kunne avdekke nyttig informasjon om de konsekvenser en slik ordning vil føre til. Det vil også være interessant å finne ut om elever mer motivert for å ta eksamen på nytt rett etter sensur. Jeg tror nok likevel at mange av elevene kunne ha nytte av å arbeide med fagene i en noe lengre tidsperiode før de gikk opp til ny eksamen. Svaret på søknaden vil blant annet avhenge av om dette et så godt tiltak å prøve ut at kostnadene ved det kan forsvares. Tidspunkt for kontinueringseksamen kan være ett av mange tiltak som vurderes i kampen mot frafall. Regjeringen har blant annet startet partnerskapet Ny GIV for å redusere frafall i videregående opplæring. Ny GIV et 3-årig prosjekt som har som mål å etablere et varig samarbeid mellom stat, fylkeskommuner og kommuner for å bedre elevenes forutsetninger for å fullføre og bestå videregående opplæring. Representanten Aspaker til oppfølging. Ja, president. La meg aller først si at saksbehandlingstiden i denne saken det jo et kapittel for seg. Altså at man søker i juli i fjor, at man ikke får svar fra departementet, man purrer den opp før jul, man har fortsatt ikke fått svar fra departementet om når departementet faktisk har tenkt å svare. Og det trodde jeg faktisk var god forvaltningsskikk, at man i alle fall var i stand til å melde seg tilbake hvis det sånn at departementet i denne saken trenger mer tid på å vurdere den. Men så har jeg lyst til å si at Troms fylkeskommune faktisk en av de kommunene fylkene som statsråden selv nå låner øre til i forhold til å tenke nytt, i forhold til å få ned frafallet og sørge for at elevene kommer seg videre i opplæringsløpet sitt. Og det gjelder altså 275 elever. Det altså
Det er 10 skoleklasser altså i allmennfaglig eller studieforberedende sammenheng. Så mange elever gjelder det her. Og de kommer seg altså ikke videre på studiet før de har fått gått opp til ny eksamen. Statsråd Halvorsen. Som jeg var inne på i mitt svar, så er det argumenter både for og imot dette. Det er ganske kostbart å lage nye sentralt gitte eksamener, sånn som Troms ber om. Og spørsmålet er å holde de kostnadene opp mot de fordelene det eventuelt vil være for elever som da har gått 13 år både med grunnskole og videregående skole, og likevel ikke har tilegnet seg tilstrekkelige kunnskaper til å kunne stå på avsluttende eksamen. Om det er mulig for dem, gjennom en konting noen få uker etter at de har strøket, å ta igjen det som tidligere er forsømt. Og det synes jeg er en helt redelig avveining å stå i. Jeg er sikker på at representanten Aspaker også er enig i at det er de argumentene som taler for og imot. Denne saken har også blitt belyst gjennom en diskusjon som vi hadde i Stortinget for ikke så veldig lenge siden i forbindelse med et Dokument 8-forslag, eller et privat forslag. Og det gjør at jeg ser på den saken litt på nytt, fordi argumentene mot er ganske sterke, men jeg har likevel bestemt meg for at jeg skal vurdere den saken, og at vi forventer et svar i løpet av april. Jeg hører at statsråden sier at det tidspunktet som fylkeskommunen da har søkt om, at det kan synes litt tidlig. Men samtidig så vet vi jo at det er gjort erfaringer med sommerskoler, hvor man faktisk har tatt elevene inn til altså gitt dem nye lokalgitte eksamener, og de har bestått. Altså det er utrolig hvordan ungdommer også evner å ta seg sammen når det virkelig står om. Og mange kan ha hatt en dårlig dag på eksamen, men det som er på en måte en ganske alvorlig konsekvens når man ikke får ta eksamen før i november-desember, det er jo faktisk at elever som hadde tenkt å studere, som kunne ha kommet seg videre, faktisk må utsette studiene sine et helt år. Altså de blir gående og drive, og får altså ikke muligheten til å komme seg videre. Og det er også en kostnad for samfunnet som jeg tenker man skal ta med i betraktning her. Så min appell til statsråden med spørsmål er at selv om nå statsråden mener at kanskje juli er for tidlig, er statsråden villig til å vurdere og eventuelt foreslå et litt senere tidspunkt, men fortsatt før neste skolestart, sånn at man kan få prøvd ut dette som fylkeskommunen søker om? Det vil jo også ha betydning i forhold til mulighet til å starte studiet, samordne opptak, tidsfrister og så videre på det. Men jeg har denne søknaden til behandling. Jeg regner med at den er ferdigbehandlet i april. Jeg har også hatt kontakt med Troms, uformell kontakt med Troms fylkeskommune om dette, så jeg skjønner deres engasjement for det. Og så får jeg komme tilbake til hvordan vi til slutt konkluderer.